om et øyeblikk. Klokken 20.30 feirer vi en helt unik Thanksgiving i action-komedien Chuck. Før vi setter kursen for Sverige i realityen Nordmenn på grensen, klokken 21.30. I samarbeid med Megafortune-jackpotten på norgesautomaten.com. Norgesautomaten.com. Norske spilleautomater på nett. Drømmer du om et speilblankt hår? Oppdag nye Sunsilk Minerals med perlemineraler. En helt ny glansfremkallende formulering som styrker og glatter ut håret, så du oppnår maksimal lysreaksjon. Fantastisk speilblankt hår som ikke føles tungt, får du med nye Pearl Shine Infusion med perlemineraler. Begynner med en Windows 7 PC. I'm sorry, your wife is dead. What happened to her? In 3 months, it's a billion sick. People will panic. The virus will be the least of our worries. It will tip over. It's figuring us out faster than we're figuring it out. Contagion. Prøv den nye tannkremen Pepsodent White Now. Den gir umiddelbart hvitere tenner. Allerede fra første puss. En verdenssensasjon. Si farvel til gule tenner med Pepsodent White Now. Å, gidder jeg ikke mer. Å, nei. Hei, hei. Hei, hei. Jeg mener det. Jeg vet hva jeg gjør! Telenor gir deg nå 3 måneder ubegrenset mobilbruk til engangssummen 249 kroner. Bestill på telenor.no. Mr. President, this is a great day. The images are undeniable. We come in peace. We come in peace. Det finnes liv på andre planeter. Dessverre. Kick the crap out of them. Mars Attacks, onsdag 21.30 på Viasat 4. Alt går ikke etter plan for Hans Elling. Det er jo grillen som mangler, da. Ja, hva skjer med morsomturen da? Endelig er målet nådd for Tom Vidar. Alt jeg har gjort, alle timene, alt. Det er verdt med dyre kroner. Jeg får være med når Girls Go Fast er banekjøring på Rudskogen. Og i år er det duket for Stilettelvis. Garasjen i morgen klokken 10. Organisten Arnt Frode bytter ut Norsk Kirkesøndag med Svensk Kjøpesenter. Få med deg de salige toner i realityen Nordmenn på grensen klokken 21.30. Men først en splitter ny episode av Kops. Programmet i samarbeid med Megafortune-jackpotten på norgesautomaten.com. Norgesautomaten.com. Norske spilleautomater på nett. Viewer discretion is advised.